Håndverksdager? Hva er det? Ja, det er i samling til tradisjonshåndverkere og bygningsverninteresserte og ivrige huseiere fra hele landet som møtes til fagkurs 4 forskjellige i 5 dager på bygningsvernsenteret i Kurantala. I år bærer de 4 kursene navnet dekorative malingsteknikker, fra myrmalm til jern og stål, ramtredører og til slutt rapping. Vi skal komme tilbake til innhold i alle kursene etter kort, med unntak av dekorative malingsteknikker som hadde en teoretisk gjennomgang den dagen vi var på besøk. De startet det praktiske arbeidet senere i uken. Dette kurset er høyst aktuelt på Røros med tanke på alle malingsteknikkene som er i teken i bruk, blant annet for å simulere granitt og andre materialer. Men kurset inneholder mye mer enn bare utseende på overflatene. Kursdeltakerne fikk også kunnskap om både pigment og bindemidler, for å nevne noe. Røroskirka inneholder spesielt mange gode eksempler på det de studerte på kurset. Derfor er det lurt å ta bare en sånn prøveøvling på en bit, og så måle profilen eksakt. Ja, just det. Hvis du tar det derfra til dit, så er det 26 som har. Ja, vi kan legge på en vinkel, eller her og her. Nei, måte derfra opp, og så derfra opp. Her driver vi med kurs om ramtredører fra 1700-1800-tallet. Hva er ramtredør? En ramtredør, da har vi liggende faktisk et eksempel her. Da har du en ramme, og i denne ramma ligger det noe fulling her. Men så har en annen type dør som er en plankdør, som er en ganske gammel dør, som du finner både fra våningshus til uthus. Men det her er egentlig litt sånn en senere type dør. Nå trodde jeg at en dør, det var en ganske enkel ting, men du forklarer det som et eget fagfelt omtrent. Er det en involvert prosess? Er det mye forskjellig som skal tas hensyn til? Det er nok ganske mange ting en skal ta hensyn til, når en skal bygge en sånn rent fra hånd, så er det ganske mange ting som man tar hensyn til. Det begynner jo på materialutvalget, og så fortsetter jo da med den sammensetningen, og kanskje som du så at jeg forklarte litt og poengterte hva som er viktig, hva som kommer først og hva som kommer sist. Hva er det de som er med på kurset skal lære for noe? Hva skal de gjøre for noe? Det er jo de fleste av dem som deltar på kurset her, jobber i denne bransjen med restaurering av dører og vinduer og detaljer. Og da er det sånn, hvis du har en gang bygd en sånn dør selv, så vil du mye fortere forstå når du møter en gammel dør, hva du står overfor og hva som kan være problemet. Så det er stor forskjell om du bare lager en kopi, eller hvis du bare reparerer en dør, så har du egentlig fasiten. Da trenger du bare å gjenta det du ser. Men her, når man skal lage en kopi, og skal lage det helt nytt, så må man faktisk tenke litt mer selv. Så den som er nå, den skal lage en kopi til den døra? Den skal lage en kopi av denne døra. I hvert fall av det systemet. Skal den brukes noen plass? Akkurat denne døra her, den blir litt bredere og litt lavere, og den skal brukes på et lysthus som står på galaen. Så det blir egentlig et skarp oppdrag, som vi kaller det. Her er utgangspunktet for døra som skal lages. Så det er det bildet som er utgangspunktet for rekonstruksjon av den døra som vi skal holde på med. Hva er det som er hovedpoenget med de dagene her? Nei, det er jo rett og slett å overføre kunnskap om de tradisjonelle håndverksteknikkene til håndverkere som setter i stand bygninger landet rundt. Det her er jo den stasjonen hvor vi skal drive med rapping, altså puss på treverk, som høres kanskje litt sånn rart ut for veldig mange, men er veldig vanlig faktisk i tradisjonen i Norge og i andre land. Og så er det hovedsakelig brukt leire, som også er et materiale som man tror er noe veldig sånn eksotisk rart, også brukt veldig mye.
verdens mest brukte byggemateriale, og også veldig mye brukt i Norge, og på Røros. Ja, det en teknikk som vanlig på Røros også. Ja da, du finner masse eksempler av det. Så, men både med leire og med nyere materialer som har kommet til da, opp gjennom årene. Så vi skal utforske det mangfoldet da. For jeg har liksom en teori om at hvorfor det har blitt brukt så mye, det fordi folk har greid å ta i bruk det de har hatt tilgjengelig. Altså forskjellige typer leirer, leire, kalk, blanding av kalk og sement, alt ettersom hvor de er, hvilken tid de lever i. Og så skal vi prøve å forstå hvordan de har greid å ta i bruk de forskjellige materialene og finne sin bruk av det. Da. Og da er tanken at på søndag så skal vi det mangfoldet som vi nå synes er fryktelig vanskelig å skjønne og sånn, så skal vi på søndag forstå det som noe som gjør arbeidet vårt enkelt. For vi har mange valg vi kan gjøre da. Men hvis jeg forstår deg riktig, så kan du faktisk bruke den teknikken her med lokale råvarer hentet fra distriktet her og pusse opp alt på nytt. Det er lokal leire. Den skal vi nå teste ut. Det er ikke sikkert det er den beste leiren, men det kan også være den er god nok til det formålet. Så det er også sånn man ser i det mangfoldet, at man har funnet en leire som kanskje har vært bra ute, man har kunnet mure piper med det. Og så har du en annen leire som du kanskje har brukt inne. Så det skal vi også utforske som bruks, og ikke minst hva det betyr for arbeid. Altså er det veldig arbeidsomt, er det lettvint? Ja. Og de veggene bak her, dem skal dere teste på? Det er vegger som vi på en måte har satt opp for å gjøre tester. Og så har vi på en måte en case oppe i hyttestugen, hvor Rørosmuseet i løpet av de neste årene skal gjøre en større restaurering. Og så skal vi på en måte bruke det også litt som referanse for hva vi bør teste ut her da. For å kanskje forstå mer av hvordan de har gjort det i hyttestugen. Det er på en måte vårt bidrag til å føre tradisjoner vi har. Hvis den skulle summere opp i ei setning. Her skal vi brenne i kølmile, en lite mile, sånn minimile, på cirka en kubikk. Nå har vi restet opp mila og helt på harpa bar, så skal vi dekke med jord etterpå og tenne på. Da vil den her brenne til morgentiden en gang tre, som forhåpentligvis har noen køl inni som vi kan bruke å smite av. Så her er jo for å vise hvordan som fikk til køl hør i tiden. Og den her har vi bygd opp etter samme prinsipp som da den brente køl på 1600- og 1700-tallet. Hvor fikk dere tak i gjønne? Gjønne? Nei, det tever ut jeg i myr i Nørdalen på Os, der vi har bløsterom. Så vi har tevet ut en del gjønne og skal røste nå i morgen og fredagen og brenne om fredagen. Og det er myrgjønn. Tevet ut da i rett og slett i bløtmyr som vi ser at det er gjønne i. Hva blir det endelige produktet fra det her? Forhåpentligvis så blir det en smibar gjønnklump på cirka en kilo eller to. Skal det lages noe spesielt? Nei, jeg vet ikke. De skal sikkert prøve å smi nå. Kanskje det blir jo litt mjukt her gjønne i fra blestergjønn, men det går an å herde. Så kanskje det blir noe knivblad eller noe sånt. Er det bare å begynne å mokke jord rundt her? Det er kanskje litt paradoksalt å spørre om det her når vi står på Røros, men var det her en vanlig prosess oppi her? Ja, det å brenne køl. Vi har, det finnes like overfor oppe andre siden av veien, borte av Rema her. Det er en rekke tomter etter der de har brennt køl. Så det var helt frem til nesten til 1900 så var det jo mye kølbrenning i distrikta, og køla kom hit til Røros som regel. En bruk til myrmalm, var det vanlig? Ikke rundt her, i den tiden verket gikk. Det kom jo i lov i 1693, da det var forbudt å bløstre gjønn innenfor sykehusgrensen. Det var nok på grunn til at det gikk med litt trevirke åt det også. Så, men verket kjøpte mye sånn bløstergjønn fra Sverige og fra Engerdalen selv. Stora miler började de ju uppe på liksom, så kasta jord och så blev det ju alltid jord som ramlade ner ändå. Det här brukar vi ju att säga både en faglig och en social möteplats.
Så det är kveldsarrangement nå i dag, når det er første dagen, så er det jo folk som ikke har vært på Røros før, for eksempel, så vi har kveldsopplegget med besök i Smeltytten på museet og en vandring i småsenteren. Vi sier det at lørdagsfellen må de klare seg selv, for da regner vi med at de har fått så mye nye gode venner i forsamlingen at det går bra.